You don't drop your house, though. I don't know you want me to do. Yeah. You know, drop your plus, ain't that? Pode, me deu os dentes.
Ja, Blutpumpe. Sånn, ja. Det blir rekord.
Podcast. Und die Chroniker, das ist dann Sascha. Men jeg tror du stoler mer på bilen nå, kjenner du mye mer enn når du slipper den ut litt, sånn. Ja. Og du mister ikke så mye hastighet da, vet du, i svingene. Mm. Du får mer hastighet ut. Ja, for det mye å greie med mer i bilen. Ja, for det her ikke noe moment til å dra den opp igjen, vet du, så du må liksom... Nei, fy faen. Fy faen, det er det artigste jeg har gjort i mitt liv. Ja, det er sex, kan gå vekk seg. Det, ja, det mener jeg bare. Ja, det er ingenting å gå med.